This was a surprise to see this. This was mad. Mad Norwegians. Startet i dag morges, og klokken 16:30. Og så har vi jo tatt alt på ryggen, og Pito var her i 9-tiden. Og så har vi laget sammen en frokost til rundt 250 turister som har kommet opp hit og fått seg en skikkelig overraskelse. Velkommen på Scandic frokost! Vær så god! Scandic Hotel's breakfast today. There we go. And at the top of the mountain. Brilliant. Yes, please. Thank yes. you. Vi hadde en variant av egg benedict, som vi kaller for en egg benedict à la pølsekrok. Jeg har fått bagel, og bacon, og ost og skinke og god stemning. Det er digg det her. Very good. De fleste vet jo at Scandic har den beste frokosten i Norge, men nå har vi tatt den liksom til virkelig nye høyder. Det var skikkelig godt. Ja, veldig bra. It was my best breakfast. Best breakfast I ever. Wonderful. Definitely made my day.